Jørgen Klopp takker supporterne for oppførselen utenfor Stade France. Her er pausepraten onsdag 15. februar ved Mari Lunde. I timene før mandagens Merseyside Derby kom rapporten som frikjente Liverpool-supporterne for all skyld i forbindelse med kaoset utenfor Stade France før Champions League-finalen i Paris i fjor. I rapporten ble det slått fast at UEFA sviktet på alle punkter, og at det er takket være supporternes ro og oppførsel at liv ikke gikk tapt. Rapporten var utarbeidet av et uavhengig panel og har tatt 8 måneder å ferdigstille. Onsdag morgen har Liverpool FC delt reaksjonen til Jørgen Klopp. I think it's super important that finally it's official. Let me say like this, I'm not sure, at least in my life there was never a case with more evidence which I knew more about. When I was not directly involved, because I was on the other side of the wall in the stadium, pretty much. But families, friends, they were all there, and everybody knew how our supporters behaved. But it's really feels good, feels just right that it's now official and everybody knows it now, because there was so much things said after the game which we knew they were wrong. It was just lies, and so I'm really happy that it's finally said officially. Klopp takker supporterne for hvordan de oppførte seg under ubehagelige omstendigheter. Thank you. Staying calm in a situation where nobody really can stay calm. Tear gas in your eyes. Pressure from up front, from the side, from behind, being locked in between thousands of people and not pushing like crazy. Staying calm is a massive thing to do, and an extremely difficult thing to do, and then getting out of it and getting blamed for that, it's horrible. It's really horrible. So there are some jobs to do, and I hope they do it properly, because these kind of events should be a pure joy to watch. You pay a lot of money, it's a lot of work to qualify, then you go there, everything is a positive mood, and in the end you're just happy to arrive somehow in the stadium when you made it. When you hear it first time, you cannot believe it, that all happened in that time, but it did. And so there's a lot to improve, and I hope everybody learned from it. Mange supportere som var til stede opplevde det som traumatisk, og har sammen engasjert advokater som vil gå rettens vei med krav mot UEFA, og vil ikke la dem slippe billig unna. Forbundet har sagt at de vil etablere en refusjonsordning for supporterne som var til stede, men advokatene mener at det ikke er nok. Rapporten bekrefter det supporterne har fortalt oss om de fryktelige hendelsene på Stade France. Vi vil nå jobbe videre med et gruppesøksmål på vegne av supporterne vi representerer, sier Claire Campbell og Jill Patterson til The Guardian. De er partnere i kontoret Lee Day og representerer over 600 supportere. Over 2000 supportere representeres av advokatfirmaet Pogus Goodad, og vil også rette krav mot UEFA. Dette er en rapport som virkelig er skadende for UEFA, noe som styrker saken vi legger frem på vegne av Liverpool-supporterne, sa partner Tony Winterburn. Stefan Bajcetic er på alles lepper etter den glimrende forestillingen mot Everton mandag kveld. Han ble den tredje yngste Liverpool-spilleren som har spilt mot naboen i Premier League etter Raheem Sterling og Michael Owen. Liverpool hentet Bajcetic fra Celta Vigo i desember 2020 og betalte bare 224 000 pund. Ifølge Daily Mail måtte Liverpool handle kjapt den gangen da de plutselig fikk beskjed om at Manchester United var klar til å skrive under en kontrakt med den da 16 år gamle spilleren. I tillegg hadde man dårlig tid, da det 1. januar 2021 ville bli umulig å signere utenlandske spillere under 18 år, dette som følge av utmeldingen av EU. Bajcetic ble den siste spilleren Liverpool hentet før reguleringen slo inn, og det er neppe noe de angrer på. De første åttedelsfinalene i Champions League ble spilt i går kveld. I Italia tok AC Milan imot Tottenham, og hjemmelaget vant 1-0 etter scoring fra Brahim Diaz. Mens i Paris var det duket for storkamp da PSG tok imot Bayern München. Det var bortelaget som kom best ut av kampen i den franske hovedstaden. Kingsley Coman skåret kampens eneste mål, og Bayern leder altså 1-0 før returoppgjøret. Vi minner om at bortemålsregelen har blitt fjernet, og ikke teller noe mer enn mål på hjemmebane. I kveld skal Chelsea spille borte mot Borussia Dortmund, og Klubb Brygge tar imot Benfica.
Både Liverpool og Manchester United er som sagt til salgs, og nå sies det at Elon Musk skal være interessert i å legge inn et bud på United. Verdens rikeste mann vokste opp i Sør-Afrika og skal ha vært Manchester United-fan som ung. Du har lyttet til pausepraten «Det siste døgnet med Liverpool» fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.